Mitt navn er Olai Govertsen, og jeg jobber som tweens-medarbeider her i Randesø Misjonskirke. Og i dag skal jeg tale på taleserien som heter Fight. Fight handler om at gjennom livet så går vi gjennom ulike kamper hvor vi må slåss for det vi tror på. Noen ganger skal vi snakke om vår identitet, noen ganger skal vi snakke om hva det vil si når vi blir frelst, og i dag så skal jeg snakke om når vi har tvil. Kampen om når det er vanskelig å tro. Og jeg tror vi som kristne, vi lurer oss selv hvis vi tror at vi aldri tviler. Jeg tror alle sammen har spørsmål som, finnes faktisk Gud? Stod han faktisk opp fra de døde? Hvordan er det med godt og ondt, og at disse spørsmålene kommer støtt og stadig inn? Jeg hørte senest i går om en pastor som jeg ser veldig opp til, som sa det at noen ganger så synes jeg det er vanskelig å tro på Gud. Og så tror jeg det er sånn at jeg tar meg selv i dette her ofte, når jeg sitter på sofaen og jeg ligger i senga, så tenker jeg ofte på disse spørsmålene. Ja, finnes faktisk Gud? Noen ganger er det til og med sånn at jeg står under lovsang med hendene i været og kan føle meg litt ut som en imposter, en innbryter. Fordi her står jeg og tviler og skal stå og lovsynge Gud. Og så tror jeg det er sånn at det er med oss alle. Og i dag skal jeg lese en bibeltekst fra en disiplen til Jesus, som ikke bare stod med hendene i været og tvilte, men faktisk, han hadde møtt Jesus. Han hadde vært med når Lazarus stod fra de døde, han hadde vært med Jesus som etter 5000, og allikevel så tvilte han. Og dette her er disiplen Thomas. Og vi kommer inn i en kontekst hvor Jesus er dødd og stod opp fra de døde. Han har vist seg for Maria Magdalena. Han har vist seg for de andre apostlene. Annet enn bare Thomas. Og så går vi inn i teksten. Thomas, en av de 12, han som ble kalt tvillingen, var ikke sammen med de andre disiplene da Jesus kom. Vi har sett Herren, sa de til ham. Men han sa, dersom jeg ikke får se naglemerkene i hendene hans, og får legge fingrene i dem, og stikke hånden i siden hans, så kan jeg ikke tro. 8 dager senere var disiplene igjen samlet, og Thomas var sammen med dem. Da kom Jesus, mens dørene var lukket. Han stod midt iblant dem og sa, fred være med dere. Så sier han til Thomas, kom med fingeren din. Se her er hendene mine. Kom med hånden og stikk den i siden på meg. Og vær ikke vantro, men troende. Min Herre, min Gud, sa Thomas. Jesus sier til ham, fordi du har sett meg, tror du. Salig er de som ikke ser, men likevel tror. Jesus gjorde også mange andre tegn for øynene på disiplene. Tegn som ikke er skrevet om i denne boken. Og først så tenker jeg at jeg har lyst på denne boken hvor de andre verkene er skrevet om. Noen av de står jo for eksempel i de andre evangeliene. Men også så er det mange ting som vi vet at Jesus gjorde, som vi ikke har skrevet om noen steder. Men jeg tror det retter poenget til Jesus at det ikke alt handler om miraklene han gjør, men det handler om troen på det han har gjort på korset. Og Thomas, han får et litt sånn kjipt kallenavn. Han blir kalt for tvileren Thomas. Vi har mange andre fete kallenavn i Nye Testamentet. Peter får kallenavnet Klippen. Noen blir kalt Tordenbrødrene, og her blir han kalt tvileren. Og så tror jeg noe poenget som jeg ønsker å få fra meg da, at dette her tvileren kaller han det, er kanskje ikke like kjipt som det skal høres ut som. Og det første som jeg tenker vi skal snakke om i dag, eller dette er fra hentet fra Johannes 20, og så har jeg 3 punkter som vi kan ta med oss fra den teksten inn i vår hverdag. Og det første tror jeg at det vi har lov til å stille spørsmål. Vi leser her om at Thomas sier, at Thomas stiller et krav til Jesus, et krav til troen sin og sier, hvis jeg ikke får tatt i hendene sine, eller stikker tatt i siden sin, der han blir stukket, så kan jeg ikke tro. Han kommer masse med kriterier og sier, jeg tror ikke før disse kriteriene blir møtt. Og så kommer Jesus, jeg må si det, at det er døla power move av Jesus. Først så dukker han opp når dørene er lukket, sånn teleportation style, og etter det, så sier han til Thomas, før Thomas har stilt disse kravene til Jesus. Han får lest tankene sine, han vet hva han tenker, og sier, kom her, ta meg i hendene, stikk meg i siden. Og Thomas, vet du, det står aldri her at han går og gjør det. Det kaster han ut av vinduet med en gang han hører disse her, at Jesus står der og sier, min Herre og min Gud. Og dette er faktisk den kraftigste bekjennelsen på at Jesus er Gud i hele evangeliet. Min Herre og min Gud, sier Thomas. Og så tror vi kan lære det at vi kan komme med våre spørsmål, selv om de virker dumme, selv om de virker små, fram for Jesus. Og så har han svarene. Vi leser en bok som heter Habakkuk i Gamle Testamentet. Og den begynner med at Habakkuk stiller spørsmålet, Herre, hvorfor ser du ikke? Hvorfor gjør du ingenting? Hva er det som er greia her?
igjen og igjen så kan vi lese om disse tekstene i Bibelen, om folk som stiller ærlige spørsmål. Og så vet vi hva svaret er, men så får vi fremdeles lov til å stille disse spørsmålene og tvile, og så tror vi at Jesus møter oss i de. Men punkt nummer to, det er at du får ikke alltid de svarene som du ønsker. Jeg tror jeg er ganske enig om at Thomas sitt svar var ganske så nøyaktig i forhold til det han spurte om. Men så er det setningen som kommer etter som er interessant. Og skal lese det her. Fordi etter han sier kom med fingrene dine og stikk din, så sier han for du har sett meg, så tror du. Salig de som ikke ser og likevel tror. Og jeg tror at for oss så kan vi veldig ofte ønske oss at vi at Jesus sto her i dag, det stod skrift over himmelen, at vi kunne få lov til å ta i hendene og stikke i siderne. Og da hadde det vært så lett å tro. Men faktisk står det at salige er de som tror, men ikke ser. Et kommentarverk til Bibelen, et kommentarverk, det er noen som har gått gjennom Bibelen nøye og prøvd å skrive hva meningene er. Og i dette kommentarverket så står det at vi, de neste generasjonene som Jesus snakket til her, de som kommer til å tro på han, når han ikke fysisk er der lengre, de har et større element av tro. Vi kalte et enda større element av tro enn det Thomas var. For hvor Thomas fikk lov til å ta på han fysisk, så må vi hvile på hvem Jesus faktisk er. Og da er det ikke sånn at det spørsmålet som du har kan bli svart med at Jesus popper opp her, står ved siden av meg, eller noe lignende. Men så tror vi at gjennom Bibelen og gjennom Bibelens autoritet så får vi svar på alt vi kan ønske oss. Og det betyr ikke at vi skal slutte å stille spørsmål. Og så igjen, så når vi leser denne teksten fra Habakkuk, som stiller et ærlig spørsmål, så har vi lov til å stille spørsmål som vi egentlig også vet svaret på. Jeg vet jo svaret på at Gud faktisk er god, selv om det ikke alltid virker som det. Men vi får lov til å stille de spørsmålene. Og så det siste jeg tenker å snakke om i dag, og det er at tvil kan skape tro. Og jeg har vært veldig lett å tenke at tvil og tro er de motsetningene. Og når jeg tviler, da tror jeg ikke. Men kirkefar og skikkelig glup type Augustin, han sier det at tvilen er kun et element av tro. Fordi, som det står her, så er salig de som tror, men ikke ser. Da kan vi lære at når vi tviler, når vi stiller spørsmål, så vil Gud møte oss og bygge enda dypere relasjoner og gi oss enda dypere svar på hvem han er. Så når tvilen kommer, så kan vi hvile på det at Jesus er med oss, men også at vi kan stille de spørsmålene. Vi kan være med og tvile, selv de minste ting får vi lov til å stille spørsmål om. Og så tror vi at det finnes svar rent sånn kognitivt oppe i hjernen vår. Vi tror at Jesus svarer på alle spørsmålene vi har med apologetikk, med tro, med teologi. Vi kan møte oss der. Men også så møter han oss relasjonelt. At når vi tviler, når vi synes det er vanskelig, så kan vi komme til han og få lov til å hvile. Og det er det som tvilen handler om. Tvilen, den hjelper oss til å bygge et større fundament, et større tro. Og som det kommentarverket vi snakket om i stad sier, så vil den troen vi bygger være enda større element. Være enda større og på lik linje. Den vil være likeverdig med disse disiplenes tro. Vi er ikke likeverdige i autoritet som det, men vi tror at vi er likeverdige i tro. At det er like stort for oss å kunne tro i dag som det var for de. Så du vet kanskje hvordan det gikk med Thomas. Vel, Thomas, han som ble kalt tvileren, han var den disiplen som dro lengst for evangeliet. Hvor han måtte være nærmest på Jesus for å kjenne på sårene sine, for å faktisk vite at det stemte. Når han fikk disse svarene, så fikk han et fundament som var så tydelig at han kunne dra langt til Asia og videre. Så det er min oppfordring til dere som sitter der hjemme, at når dere har tro, så har, nei, når dere har tvil, så har dere lov til å stille disse spørsmålene. Og gjerne oppfordre dere til det. Fordi jeg tror det er mye verre for troen deres, hvis dere bare stiller et blindt øye og sier, jeg må bare tro mer, jeg må bare tro mer, jeg må bare tro ned. Men dere har lov til å tvile. Dere har lov til å ta opp denne kampen med tvilen deres. Og det kommer til å gjøre litt vondt, og det er litt ubehagelig. Men jeg kan love dere at de bygger større røtter. Og ofte så ser vi størst vekst gjennom de vanskeligste tiderne i våre liv.